Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det er Odd, det er laget hjertet. Odd Fan TV, Alexander. Fire kamper uten seier, andre hjemmetappe på rad, skårer to. Det er ikke nok til poeng hjemme. Hva tenker du etter å sette her? Nei, det er jo tynt. Altså, det er jo en resultatrekke som ikke bør være bekjent av. Og i dag så synes jeg vi starter kampen bra, men særlig etter at Kastrati går ut, så er det jo ingen intensitet igjen i Odd-laget. Vi blir jo spist opp av et Lillestrøm-lag som løper mer og er tøffere i duellene, enkelt og greit. Mm. For det starter jo så bra. Det ser ut til at det her blir Odds kamp. Sander Svensen på hogget, Kastrati, som du sier, presser på topp. Og så bare kollapser det litt, og så skårer Lillestrøm ja, noen bra mål, fine mål. Og så har ikke Odd noe svar. Litt skuffende at ikke de på en måte kjører mer mot slutten av kampen i jakten på utligning. Ja, altså det er jo vanskelig å svare noe annet på det. Altså. Det er, vi skaper jo ingenting, er det vel? Det er vel ikke knapt nok et skudd på mål i andre omgang. Men det går litt tilbake til rett og slett. Vi har jo ikke noe fart på ballen, det er ikke noen bevegelser foran der. Fra benken gjør vi får noen bytter, men de byttene løser jo fint lite, egentlig. Så det vi nok taper kampen på i dag er jo for det første at vi slipper til Lillestrøm for lett, og særlig Len Olsen, som ikke bør få lov til å skyte fra de posisjonene som han gjør. Altså det første målet hans er alene på 16-17 meter. Da vet du at det er mest sannsynlig mål. Det har han vist gang på gang på gang, og så kommer det veldig lett til på det andre målet sitt. Det er markeringsfeil, enkelt og greit. Han setter den med hæren, det er bra. Det er ikke noe lett mål han skårer heller da. Nei da, men altså, det er, nå ser ikke jeg alt der, for jeg har noe flagg i veien. Men i hvert fall av det jeg kan se, så burde han blitt plukket på en bedre måte der. Nordnes prøver litt forskjellige spillere i forskjellige posisjoner, det har kommet inn noen nye, prøver to forskjellige keepere, leiter etter på en måte den elveren som virkelig sitter og leverer. Så ut som det var noe på gang sist mot Glimt borte. Og da tenkte vi kanskje at nå passer det perfekt med en hjemmekamp, men det er fortsatt noe som ikke stemmer helt med Odd 2021. Ja, det er ikke noe tvil om det. Altså, vi sliter jo litt med, altså nå, i dag så gir vi bort mye bakrom som ellers kan gå på. Da det virker som du sliter litt på at det kanskje blir litt ballwatching, blir trekt litt ut av posisjon. Så i motsetning til mot Glimt, da, så hvor vi hele tiden lå kompakt og hadde korte avstander, som da gjorde at de skapte få sjanser den gangen. Det klarer vi ikke den gangen her, fordi at når vi skal spille mer offensivt, så blir det naturlig mer strekk i laget. Og det klarer vi jo ikke å ta igjen de gangene vi mister ballen, som jo er ganske ofte fordi at vi ikke er gode nok fremme. Mm. Positivt at Sander skårer to i dag, da. Det er jo gledelig på en litt dårlig dag. Ja, absolutt. Altså, det er jo kjempeviktig å få han i gang. Han har gjort veldig mye bra tidligere i sesongen. Hvis han greier å score masse mål også, så er jo det betyr det veldig mye. Mm. Men det er klart at det er vanskelig hvis vi må skåre fire mål på hjemmebane for å vinne, uansett. Vålinga på onsdag. Er sesongen over hvis Odd ryker ut der? Ja, på mange måter. Også da er jo det er lang vei opp. Det er forholdsvis lang vei ned, men altså nå får vi ikke håpe at vi ryker på onsdag. Der er det fortsatt muligheter, så Vålinga er ikke sin beste form de gjelder. Men det er klart at vi må nok plukke noen flere poeng for å være helt trygge. Det er vel nå, før kampen så var det i hvert fall rundt 10 poeng ned, så cirka. Mm. Vi tipper at vi må i hvert fall ha en 5-6 til for å være rimelig trygge. Det fikser Odd vel? Ja, det må vi være trygge på. Den jobben må vi gjøre oss da. Ja. Ikke sant? Mm. Du skal til Oslo på onsdag, eller? Ja, skal det. Da blir det trøkk, og så blir det banking av Dag Eilev og Enga.
selvfølgelig. Det blir en veldig god trøst etter det her. Ja. Takk skal du ha, Alexander.